Yo, hei så folkens, og hjertelig velkommen tilbake til min kanal, og velkommen til en helt ny vlogg. Ja, jeg spiller den introen her sånn 11:30, fordi at jeg glemte å filme intro i dag. Men jeg filmet den i dag da, så koser med det i hvert fall, så håper jeg dere har hatt en fin mandag da. Men ja, så er det den litt sånn rare starten, men nå kan dere få se ut Sofie. Men, oi, Sofie, nå falt det. Nå falt det. Kan, oi, oi, oi. Oi, stå på ett bein. Klarer du å stå på ett bein? Oi, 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 er ikke du flink? High five. High five. Husker du hva jeg lærte deg? Du trenger bare å si det. High five. High five. Skal vi gå og spise mat? Hva er det her for noe? Panda. Er det en panda? Kan jeg se? Det var en fin panda. En bjørn. Det er en bjørn, ja. Hva er det her for noe da? Tiger. En tiger? Hva er dette for noe da? Hatt. Nei, men det er et esel. Det er en hatt. Åja, hva er dette? Oi, oi. En ku. Rev. En hund. En hund. Hva er det her da? Ku. Det er en okse. Det er okse. Ja. Hva mer er det oppe her da? Hett. En hett. En hett. En hett. En okse. Ok. Det er fredyr. Er fredyr? Ok, vil du ha en sånn? Men det er... Hva er det? Jeg vet ikke helt, ja. Den var jo litt rar, den der. Er liksom på jobb, så jeg skriver rett på enten... Panda! En panda? Ja. Ok, da vil jeg si at det er en panda. Hva er favorittdyret ditt, Sofie? Favorittdyret ditt? Er det panda? Ja. Ok, hva mer har vi oppe her, da? Oi, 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 en kjempesøtt hund. Hund. Så er det kaffemajones, eggviterull. En busk. Eggbrunnekrem, og så er det maispulver. Det kan du ha i den. Ja. En hund. Som jeg også kan. Hva er det? Hva er det for noe? Jeg vet ikke. Er det noe du skulle ha rundt hodet, kanskje? Sånn her? Så det riktig ut? Nei. Nei. Men da skal vi ikke ha den rundt hodet. Nei. Nei. Det kan vi jo. Skal putte den i skuffen. En firfisle. Ja. Ja. Heter det, er det her en fokk? Bare dra opp. En fokk. Bra. Hva er det for noe? Kutten min, ja. Jeg tror det er en sel. Som at vi var foreldre. Ok. Yo, nå sitter jeg sammen med... Saglin. Emil Saglin mot Saglin. Jeg vet ikke hva som gjør jeg med den der norske min. Jeg har prøvd en ordentlig navn. Det er... Ok, bra. Nå har han kommet hit til meg med en... En Mountain Dew. Nå sitter vi og klipper video. Og så... Det er en god stemning. Skal vi ta oss og kjøre en livestream, eller? Vi kjører en gjør og snakker. Ok, vi gjør det. Se på den idioten her. Han bærer meg hele jævla menten, du. Og så enda en. Jævla idiot. Kom igjen, du kan klare det. Ikke gi deg, kom igjen. Jeg ser jo hva du gjør med verden. Ikke bra. Han klarte det. Du, han klarer det, han klarer det, han klarer det. Han klarer det, han klarer det, han klarer det. Jaaa! My boy! Fuckings Eivind 5123. Jeg heter Eivind. That's my fucking boy. Good job, dude.
Good job. Folkens, nå skal jeg og Emil her, hvis du har prøvd å ikke le challenge. Og vi tenker jo at den som ler flest ganger, den skal bli sleppet, ok? Ok, og vi starter på 0-0, og vi skal i dag prøve en video som heter Prøv å ikke le, som er en norsk prøv å ikke le challenge, så den blir morsom å prøve. Uansett, vi setter i gang. Ok, da starter vi, folkens. Lykke til. Takk. Ja. Ja. Du heter ikke Ja? Ja. Heter du Ja? Ja. Hva sa du da? Du, kjærte. Ja. Men... Oi, sant! Men du, hvordan er det bestemor ser ut, egentlig? Ja. Men kan du si noe annet enn ja? Ja. Hva? Ja. Lykke til i dag. Høres ikke bra, altså. En igjen. Ok, kom igjen, skjerp deg nå. Skjerp deg. Ja. Fucker på første, ass. Enn seg, Terje! Gard bor alene for å konsentrere seg fullt og helt om jaktingen. Han synes Maur er et undervurdert, vakkert dyr som egner seg godt til pynt. Her har vi da en Maur som er plaffet ned i Brosnalia i 1996, som jeg da har stoppet ut. Veldig fint. Her. Det er en tyv her i dag, men jeg har ikke fått fanget den enda. Er det en tyv her i dag? Ja, jeg vet det. Lommelykta i kofferten virket liksom ikke, så jeg fikk en ny av sjefen. Hvem er det du skal ringe nå? Broren min. Som også var politiet? Hallo, det er Thomas Kleinbakke til Kinger. Nå er jeg jævlig forbanna. Nå skal jeg faen meg ringe deg. Helvetes jævla sånn i helvete! Ja, hallo! Hello. Det er Thomas Kleinbakke til Kinger. Det er på grunn av. Nå har du to. To igjen. Kjente da. Thomas Leistein! It's me. Jeg skal ha platt mot deg deres! Dere har vært med hans liv! Jo! Det skal komme nå med en gang! Jeg skal ha den platekontakten nå! Nei, jeg skal faen ikke vente på noen ting! I like it! Åh, herregud, så digg vær! Jeg skal se på videoen. Noen der oppe gjør jobben sin, for å si det sånn. Faen, jeg har jo forsovet meg! Det er meg i dag, ja. Jeg har forsovet meg. Det var jo meg i dag. Skjønte du den? Ja. Jeg har forsovet meg. Jeg har skjønt noe dårlig. Ja. Tre, en. Hei, velkommen til Duke Crew. Custom Esel. Velkommen. Fortsetter du sånn her, så er det du som blir bare... Jeg slår hardt, altså. No mercy. Nei, her er en dag. Ja, ja, ja. 1, 2, 3, fuck it. My darling, I love you, I love you, I love you. Ja, ja, ja. Hva er det forteste du har syklet foran? 30. 30 hva da? Aldri menneske! Aldri menneske! Sivert, hold i torsken! Kos meg, kos meg! Jeg vil ha pøls! Pizzabakeren. Jeg vet ikke pizzabakeren, men han er en Roger. Morsomt Roger. Og pappa er jo også en kjempestor bie. Og enkelte ganger når mamma ligger og søv, så snuser han litt på mamma. Og hvis mamma våkner, så kan det være at pappa ruller seg litt på mamma.
Er det pule du mener, mamma? Velkommen til Dyrku. Også næringslivet bruker torsk. Jeg skulle akkurat til å skyte. Du ble straffet til oss, og så klarte jeg å gjøre sånn at keeperen hoppet i gal retning i den jeg skjøt ballen. Den gikk rett i sangen og rett inn. Det var bare så herlig mål. Jævla rassøl. Kyss meg, ræva. Mongo. Skapomse. Kødd. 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 Satans horunge. Fy faen. Kødd. Rumpetryne. Du rett. Ouch. Pyren. Begge lo da. Ja, ok, greit da. Dette er det. Hva er stillingen? Ja, dere ser stillingen, samme det. Ok, men du ligger under. Nei, jeg ligger under. Altså, det er jævlig dårlig, ja. Det er liksom... Må si det! Bare må si det! Nei! Thea? Thea? Nei, jeg heter Nikolai. Nikolai? Nei, fy faen! Mamma! Herregud, nå må man alle Paradise selv! Plassbrød! Fuck sake. Det var mange morsomme klippene der, men jeg tror jeg vet den som tappte. Er du klar? Det er ferdig. Gå! Ok, det er... Er det bra? Greit da. Du gjorde ikke sånn. Ok, ja, men da får vi prøve å klare challenge for da. Men uansett, folkens, nå har Emil dratt. Han har forsvunnet. Og jeg har nå hatt besøk av en venninne. Og vi har sett på litt, vi har sett på en film, Kevin Hart-filmen, den er dritbra, anbefales. Men nå har jeg egentlig bare sittet helt chilla. Jeg har ikke gjort noe særlig spesielt i dag. Det blir helt søndager, søndager er alltid, eller for dere mandager da. For meg er alltid søndager de kjedeligste dagene i uken. Der det blir dårligst vlogg. Og jeg beklager på det, men det er sånn det er. Så dere får det dere får, jeg skal ikke ta og dra ut videoen enda mer, jeg må bare sitte og snakke til kamera hele tiden. Det er dritt kjedelig, jeg vet. Så derfor bare tenker jeg at hvis dere lytter videoen, så ta oss og lønner like. Om dere ikke liker den, så går det helt fint, det forstår jeg. Men jeg setter pris på om du hadde lyst til å kommentere sånn Q&A-spørsmål sånn nedefor da. Det var koselig da. Men vi kan også ta notification shoutouts, for det gjorde jeg ikke i går. Så hei. Dagens notification shoutout går til TheVicoTube, som både er en Dewcreer, en Dewer. Han var på streamen, og han var på bjella. Tusen hjertelig takk til TheVicoTube. Sjekk han ut på YouTube, folkens. Han er awesome. Uansett, folkens, jeg er trøtt, jeg er sliten, det er søndag, det er klokken 10:30, jeg må legge meg. Vi snakkes igjen i morgen klokken 15:00, og frem til da... High five!